Co są tak cztery, tak, na jednego procentka nie będę robił. A w kamper są te nożki z męsk, brak metaman. O ja, det värst bra. Så bra at jeg kunne dreie flere ganger bra i løpet av en dag eller natt eller noe som helst. Og det ser jo litt mennesker bedømme på en måte hos trommesolene. Så merket jeg på en måte det at de er ikke akkurat uttakt eller noe sånt, men det hørtes ut som spillingen på helpen var litt sånn dårlig kvalitet, og det var liksom hjemmemøkka, selv om det kanskje ikke er det på alt, for det er jo noen gamle sanger og noen nye sanger. Så ja, det høres ut som det er litt sånn noe som er nyere og noe som er gammelt, som du hører liksom forskjell på da. Så enten så tar de og klipper og ordner sånn at det skal være nostalgi, eller noe sånt, tenker jeg. Ellers så bare har de tatt inn masse gamle blander med nye sanger. Ellers så er albumet veldig kult, og det anbefales på det sterkeste. Så hvis dere ikke har hørt om det før, så bør dere absolutt sjekke ut det, for å skjønne hva jeg snakker om. Og ja, jeg kan ganske mye om musikk, så jeg vet hva jeg bedømmer meg som. Håper dere liker det her, og så snakkes vi.